Vi har jo for få teknologer. Det er en velkjent sak som vi alle jobber med å finne ut av hvordan vi skal løse. Det å ha strategisk fokus på det å øke kompetansen internt i bedriften, det er ikke gjort over natten. Så det at vi deler av hvordan vi gjør det i Itera, hvordan andre gjør det hos seg, er jo en kjempeviktig faktor for å kunne være med og bidra til at man får den livslange læringen og sikre at vi faktisk klarer å øke kompetansen i eksisterende arbeidskraft. Og dette er da en arena hvor vi kan møte og teste ut våre tanker og ideer om hvordan vi skal utvikle oss, som gjør at vi også i større grad kan spille våre kunder bedre gjennom å tilby gode løsninger som gjør at de faktisk kan utvikle seg mye raskere og møte samfunnets behov, rett og slett. Det som er fint med Kompetanseforum Østfold er jo at det er en arena for å treffes, samhandling og samskaping, fordi at det finnes jo så mye siloer i samfunnet når det gjelder både utdanning og midler og hvem som driver med hva, sånn at Kompetanseforum Østfold legger jo til rette for at folk fra ulike arenaer kan snakke sammen, da. Og de tilbakemeldingene jeg har fått fra noen av kommunene som er med her nå, er jo at de lærer av hverandre.